Norge trenger arbeidskraft, nordmenn lever lenger og er friskere. Skal vi da fortsette å la sykepleiere eller politifolk kunne gå av når de er 65 eller 63 år? I dag har flere enn 200 000 nordmenn i visse yrkesgrupper krav på særalderpensjon. For tiden sitter staten i forhandlinger med partene i arbeidslivet om disse yrkenes pensjonsvilkår. Samtidig har en arbeidsgruppe på oppdrag fra regjeringen sett på hele ordningen. Og du har ledet dette arbeidet, Pål Molander, til daglig administrerende direktør i NIVA. Hvor godt mener dere at dagens system passer til dagens faktiske forhold? Nei, en viktig del av den jobben vi har gjort er å egentlig se på også det historiske grunnlaget, og dette er jo en ordning som ble innført for over 100 år siden, og den har ikke vært sett nøye på siden 1959, så den er jo ikke tilpasset dagens struktur og dagens arbeidsliv, som du sier. For det er jo da noen grupper som er inkludert, og mange som ikke er det. Hva er grunnlaget, hva er kriteriene for å bli tatt inn i denne særaldersordningen og ikke? Nei, det er jo en av hovedkonklusjonene våre, og det er ingen tvil om at mange av de gruppene som går inn i ordningen i dag har høyere belastninger enn i veldig mange andre yrker. Det er det liten tvil om, det er vi åpnet på også, men hvis du ser på grunnlaget hvorfor noen har kommet med og hvorfor andre ikke har kommet med, og hva har skjedd siden 1959, så fremstår det som ganske uklart. Et eksempel er for eksempel lærere, som jo også har krevende arbeid, og også mange som går av før tiden i uførhet og så videre. De kom ikke inn i ordningen i sin tid, fordi det da var lærermangel, så det fremstår som noe tilfeldig og ikke helt entydig hvordan dette utvalget har skjedd, da. Og så er det mye som har skjedd siden 1959, som sagt. Ja, vi er friskere og vi lever lenger og så videre, pluss at vi har et stort behov for arbeidskraft. Det er jo lett å skjønne hvorfor man ønsker den ordningen, at det er de såkalte sliterne som ikke skal måtte stå til de er 70 år, men hvordan har dere veid behovet enkeltmenneskene kan ha opp mot det behovet som samfunnet også har? Det er jo selve dilemma, og vi er veldig tydelig åpne på at mange innen disse yrkesgruppene, ikke alle yrkesgruppene, men i flere av yrkesgruppene, så er det belastende arbeid og også overhyppighet av arbeidsrelaterte eksponeringer som kan føre til tidlig frafall for arbeidslivet. Men så er det sånn at det gjelder ikke absolutt alle, og så er spørsmålet om vi i 2023 skal ha generelle ordninger hvor vi sier at dette gjelder absolutt alle. Det har vi stilt spørsmålstegn ved sånn sett, for vi ser også fra nasjonal arbeidsmiljøstatistikk at flere av disse her har en restarbeidsevne og også opplever å stå i arbeid som veldig givende. Og da er det jo det store spørsmålet, skal vi ha fokus på framtidig velferd for de kommende generasjonene, eller ha generelle ordninger som treffer godt enkelte, men ikke alle. Så dere forekommer egentlig fram til det siste da, at vi skal skrote disse generelle ordningene for alle i visse yrkesgrupper? Vi har foreslått å fase ut disse, men med overgangsordninger, og så har vi også lagt vekt på at dette ikke skal være et ensidig sparetiltak, men at det kan være en mulighet til å kunne gjøre noe med arbeidslivet, så det er mulig å tilrettelegge bedre, slik at folk kan stå lenger, at man kan tilpasse arbeidet, og også styrke noe på ressurssiden, fordi man vil spare noe på å fase ut disse oppgavene. Så egentlig en vinn-vinn-situasjon, sånn vi tenker det. Men hva er alternativet da? For i dag blir det jo for mange å gå med uførepensjon, i stedet for å kunne stå fullt ut. Ja, det har jo vært en av de store etiske dilemmaene som vi har vurdert nøye, og som også har vært viktig for meg personlig som er leder av gruppen. Det er en samlet gruppe som står bak anbefalingene. Og vi ser at de som står tett opp til særaldersgrensen, hvis de da ender opp med å måtte gå av med en uførhetspensjon, så vil ikke de tape noe økonomisk på dette. Det har embedsverket gjort beregninger på, og det var et sentralt diskusjonspunkt for oss. Så da koker jo dette ned til verdighet. Er det en verdig avgang fra arbeidslivet? Det har ikke vært innenfor vårt mandat å gå noe bredere enn å se på ordningene, men vi mener at det er mulig å kunne både tilpasse arbeidet noe, jobbe med bedre muligheter for tilrettelegging, og også kanskje kunne se på om det er noen ting man kan knekke til for disse eldre som har gjort en fantastisk jobb i samfunnet, og som vi skjønner selvfølgelig ser på dette som et ikke så populært tiltak eller forslag. Vi får høre. Det er i hvert fall ikke populært hos dere, Fredrik André Øvstegård. Du leder arbeids- og sosialkomiteen på Stortinget for SV. Dere kaller anbefalingene usosialt og arbeiderfientlig. Hvorfor det?
Nei, jeg mener at det er arbeiderfientlig og egentlig en ganske hard klassepolitikk å legge opp til et pensjonssystem som med viten og vilje fører folk ut i uføretrygd. Og så peker denne arbeidsgruppen på at det må oppleves mer verdig. Men jeg tror for alle de som ikke når en pensjonsalder, så vil nok ikke det noensinne være en heldig måte å avslutte et langt arbeidsliv på. Så dette er usosialt, og så er det ikke minst virkelighetsfjernt, fordi en del folk er rett og slett nødt til å gå ut tidligere på grunn av krevende yrker fysisk. Og da må vi ha et pensjonssystem som også gir de trygghet. Men dette regelverket skiller vel ikke mellom de som er mellomledere og de som tar tunge løft på sykehjemmet. Hvordan kan et regelverk laget for 100 år siden passe inn i et samfunn der veldig mye har endret seg? Jeg mener det er positivt at vi nå for første gang ser på særaldersgrensene. Det jeg mener er virkelighetsfjernt og som bør legges i en skuff, er denne konklusjonen om at hele ordningen skal fases ut. Jeg tror nok at det er nye grupper som burde få særaldersgrenser, og så er det helt sikkert mulig å se på akkurat hvor grensene går også. Men det å fjerne hele ordningen, det blir å kaste barnet ut med badevannet, og det vil ramme veldig usosialt. Anna Molberg, du sitter i samme komité, men for Høyre, hva sier dere til disse anbefalingene? Ja, vi synes det er ganske interessante funn som har fremkommet her. Det er jo egentlig ganske gode nyheter, vil jeg si, at vi lever lenger og er friske, og dagens 70-åringer er gårsdagens 65-åringer. Det er jo egentlig veldig positivt og sier noe om det norske samfunnet, og at det er et sunnhetstegn at vi er såpass friske og oppegående og lever lenger. Og i tillegg til det da, så har jo SSB prognoser som sier at i 2060 så er gjennomsnittlig levealder i Norge 89 og 91 år for menn og kvinner. Og det sier litt om at vi må diskutere pensjon og tørre å diskutere pensjon og hvor lenge vi skal stå i arbeidslivet. Og hva konkluderer du ut fra det da? Nei, altså for Høyre sin del så har dette med altså du skal beholde den retten som Høyre innførte til å stå lenger i jobb når du har nådd særaldersgrense. Det er det viktigste for oss, at den retten består. Tidligere så ble du tvunget ut av arbeidslivet når du oppnådde særaldersgrense. Det trenger du ikke nå. Nå velger du selv om du vil stå eller ikke. Og så er vi selvfølgelig åpne for å se på særaldersgrensene. Vi har sagt hele tiden at vi ønsker en gjennomgang av de. Og nå har vi fått et faglig grunnlag som er veldig interessant, og det tar vi med oss videre. Ja, hva betyr det? Det betyr at vi fra høsten av skal diskutere pensjon på Stortinget. Regjeringen har sagt at de kommer med en stortingsmelding som egentlig skal danne grunnlaget for en ny pensjonsreform. Og da er Høyre villig til å... Så dere er åpne, hvis jeg kan høre. Vi er åpne. Dere har ikke konkludert, men dere er åpne. Vi har ikke konkludert, fordi akkurat som Freddy André også snakker om, så anerkjenner også vi at det selvfølgelig er en del yrker som er mer belastende enn andre. Og da er det viktig å ta hensyn til det også i de vurderingene vi skal gjøre som politikere. Helt klart. Men så som jeg hører deg i Øvstegård, så mener du egentlig bare at det er enda flere som skal inn i denne ordningen, og ingen skal ut, eller? Ja, jeg ser ikke noe stort behov for å dytte opp pensjonsalderen enda mye mer enn det vi allerede har gjort i Norge de siste årene. Det som er litt interessant, det er jo at ja, gjennomsnittlig levealder har økt, men det er to mangler ved det tallet der. Det første er jo at gjennomsnittlig levealder også er et klassedelt gode. En renholder, for eksempel, lever i snitt til omtrent 83 år, mens en direktør lever til hun blir nærmere 90 i snitt, og pensjonssystemet fanger jo ikke opp den urettferdigheten. Det som heller ikke blir fanget opp her er jo at ja, gjennomsnittlig levealder øker, men hvor mange ekstra friske leveår, hvor man faktisk har mulighet til å stå i arbeid, det har jo ikke økt på langt nær like mye. Kan Molberg få svare på det? Altså, rapporten peker jo ikke bare på at vi skal leve lenger, men den peker også på at vi også er friskere, og det er jo et faktum vi må legge til grunn. Og jeg tenker jo at SV må begynne å forholde seg til realitetene der ute. Men vi er ikke like friske. Det er ganske store forskjeller på hvor mange friske og gode leveår man har etter pensjonsalder eller ikke. Det er det, absolutt. Så hvor rettferdig blir en sånn at vi tar utgangspunkt i at alle skal leve lengre og friskere? Det viktigste nå er at vi gjennomgår det faktagrunnlaget vi nå har fått, i tillegg til at vi ønsker mer fakta også. Samtidig så må vi ta hensyn til at det er noen yrker som sliter mer enn andre. Men med den teknologiske utviklingen vi ser i dag, sammenlignet med 1920-tallet, så er det jo veldig stor forskjell på å jobbe på sagbruket og på fabrikken for 100 år siden, og hvordan det er i dag. Da. Så det tenker jeg vi må ta hensyn til også når vi snakker om pensjonssystem og hvor lenge vi skal stå i jobb. Molander.
Det er ikke noe tvil om at alle har fått flere friske leveår, men at de er noe skjevfordelt. Jeg tror at det er viktig å huske på at det er veldig mange som går av med uførhet allerede før de når grensen for særalderspensjon. Og det er jo litt av essensen i våre forslag også, at vi foreslår å rette innsatsen nettopp mot disse yrkene og prøve å styrke de slik at mulighetene også blir bedre for å kunne stå lenger for absolutt alle. Mange har jo pekt på dette her som også en at forslagene fra arbeidsgruppen vil bidra til svekket rekruttering til disse yrkene, men på den andre siden så er det også sånn at å være tydelig på at det her er det ikke mulig til å stå til vanlig pensjonsalder, er heller ikke noe veldig god rekrutteringsplattform til disse yrkene. Så vi foreslår egentlig å bidra til å gjøre yrkene mer bærekraftige, så har vi respekt for at det er forskjellige meninger om det, men det er, vi mener det er konstruktivt innspill i debatten. Ja, hvorfor ikke gjøre det mer differensiert, Øvstegård, og dermed også kunne bidra til å oppbemanne de yrkene hvor det er for vanskelig å jobbe i dag? Det kan være greit å gjøre det mer differensiert, gå inn og se på hvor disse grensene går, hvem som er med. En, det SV er imot, det er å fjerne hele ordningen slik som det har blitt foreslått. Og jeg mener jo det er ganske urettferdig da, at man skal ha det sånn at renholdere for eksempel skal måtte bære da velferdsstatens såkalt bærekraft på uføretrygda skuldre. Da får nok heller direktørene få lov til å bidra bittelitt grann mer i skatt, og så bør vi satse på det. Men det blir jo ikke flere mennesker i systemet fordi om direktørene jobber litt lengre, vel? Dette er et fordelingsspørsmål. Jo, men du må ha mennesker inn til å gjøre disse jobbene. Det er helt klart, og det er et fordelingsspørsmål om vi skal satse på offentlige budsjetter og øke grunnbemanningen, for eksempel. Det er det aller viktigste vi kan gjøre for at folk får stå lenger i jobb, at de faktisk er fysisk i stand til det. Og da er det jo nettopp arbeidsvilkåret i offentlig sektor vi er nødt til å satse på, ikke det å straffe folk økonomisk når de ikke klarer å stå lenger i jobb. Men er SV også villig til å gå inn i det faktiske grunnlaget her og se hvem som kanskje har disse ordningene som ikke trenger det likevel? Ja, altså jeg igjen mener det kan være helt greit å kjøre en gjennomgang, se om vi skal justere på grensene. Og som sagt, kanskje det er noen som bør legges til også. Men det å ta vekk ordningene, og det å stadig også presse pensjonsalderen lenger og lenger ut, det har vi allerede gjort en god stund nå, og vi ser konsekvensen av det. Det er mer ulikhet i helse, og det er økonomisk utrygghet for de som ikke klarer å stå lenger i jobb, og det vil vi advare mot. Ja, veldig kort, Målberg. Ja, jeg tenker at vi må tenke på de yngre generasjonene, som helst ikke skal jobbe til de er 77. Så derfor må vi ha et pensjonssystem som er bærekraftig, og det må også SV ta innover seg og tørre å diskutere. Det skal dere diskutere til høsten. Takk skal dere ha begge to, Freddy André Øvstegård fra SV og deg, Anna Målberg fra Høyre, og til deg, Pål Molander, som har vært med å legge dette grunnlaget.